Det er for galt at tusenvis av dyr skal stå og vente på å dø i tegnet. Nå er vi i Mandal. Vi har en ordning her hvor vi får betalt for hver eneste spøkelsestegn som blir tatt opp. I tillegg nå så har vi fått litt flere hjelpemidler til å gjøre det enklere enn jobben vi holder på med her. Det finnes jo tegner overalt. Hvor enn du drar på sjøen, så kan du regne med å finne et tegne før siden, men noen steder er det flere enn andre. Nå er vi fremme på plassen som har sett på kartet at det ser lovende ut. Så det første vi gjør nå er å sette på ankeret. Vi bare tar ut i motoren først, trykker på en knapp, og så er vi ankret opp. Det gjør at jeg kan jobbe i fred og bruke den tiden jeg trenger på å dra opp tegnene. Så setter jeg ut i ROV-en. Vi kjører ned til bunnen og begynner å leide etter tegnet som kan være mistet her. Mens de fleste dykkere har en begrensning på 30 meters dyp, så kan denne her i teorien gå ned til 150 meter. Da ser jeg tegnet som ligger her nede, så tar jeg tag med kloa, og så drar han opp med bruk av kabel. Hvis det er noe som er for tungt, så går det an å feste tau i tegnet og dra den opp med tegnehaleren i stedet. Etter jeg fikk støtte til denne tegnehaleren for Handels Miljøfond, så er det mulig å få opp selv tunge tegner som ligger på dypt vann. Så det åpner opp enorme muligheter for å rydde enda mer spøkelsesredskapet. Så kan jeg jo kanskje holde på til pensjonsalder uten å ødelegge meg helt. En god dag er jo når jeg får med meg mange tegner hjem. Får du ikke med deg tegnet hjem, så kan man tenke at det er bra i form av at det var ikke noen tegnet her. Men kan du tenke at det har vært lett på feil plass. Man kan jo spørre seg om det egentlig er vits å holde på med dette. Jeg er jo egentlig uden økonom. Jeg fant jo at jeg hadde lyst til å drive på med noe som jeg virkelig interessert meg for. Jeg er jo født og oppvokst i Mandal, så jeg har jo et forhold til skjærgården her. Jeg tenker jo at jeg tegner opp i båden, der det er en tegne mindre som står og fisker. Så vi får se hva fremtiden bringer.